du gjør? Å, satan, hva? Slutt å kødde med kameran, nå skal vi filme. Ja, ok, greit. Velkommen til Easy Mode-intervjuet her, Gulbrandsen. Jo takk, helt ledelig. For oss som ikke vet helt hvem du er, kan ikke du fortelle litt om deg selv? Jo da, det kan jeg godt gjøre. Mitt navn det er da Christian Emil Solberg Gulbrandsen. Jeg er da 25 år gammel, og 21 av de årene har jeg brukt godt planta foran diverse konsoler da. Jeg bor for tiden på Oppsal i Oslo, hvor jeg trives veldig godt. Ja, nettopp. 21 år, du vil klassifisere deg som en gamer med andre ord. Ja, mer som en blodgamer, tenker jeg. Det er vel et mer riktig uttrykk for det. Hva slags andre interesser er det du har? Nei, altså bortsett fra det at jeg er en blodgamer, som sagt, så er jeg veldig interessert i språk. Det brenner jeg veldig for. Nettopp. Hva er det med språk som gjør det så interessant for deg? Nei, altså det er jo det å kunne prate med et menneske på deres morsmål. Vi vet jo selv som nordmenn hvordan det er når folk kommer og snakker engelsk eller tysk med oss. Da åpner vi oss ikke på samme måten som når vi prater med venner på vårt eget morsmål. Og sånn er det jo selvfølgelig for alle andre i verden der ute også. Sånn at grunnen til at jeg har lært meg språk var jo for å kunne oppnå det med folk jeg ville ha kontakt med. Da, og liksom komme frem til hjertet deres. Nettopp, hva slags språk er du kan da? Nei, over min karriere, holdt jeg på å si, så har jeg klart å erverve meg tre språk bort fra norsk da. Det er jo da engelsk, tysk, og så japansk av alle ting. Imponerende. Hvis vi hadde gjort dette intervjuet på engelsk, tysk eller japansk, ville du klart det da? Ja, så jeg tror vi skulle kommet oss igjennom det ganske greit, egentlig. Det tror jeg vi kunne klart. Det er bra. Det kan komme godt med. Du har jo søkt på denne programlederstillingen. Og hvorfor har du lyst til å bli en programleder, og hva som skiller deg fra resten? Nei, altså det er jo det at jeg brenner veldig, det sier jo sikkert alle, men jeg er ekstremt ildsjel når det kommer til det med norsk gaming og e-sports generelt da, også internasjonalt. Men jeg brenner virkelig for det, og jeg mener jo bestemt det at mine personlige egenskaper passer perfekt til det her programmet. Og en andre pluss er jo det at jeg elsker å stå foran kamera, og jeg har ingen kvalme med å drite meg ut på kamera, så det passer meg egentlig perfekt. Det høres bra ut. Det høres ut som du er veldig interessert i gaming. Du er en ildsjel, som du sier. Er det da trygt å si at du også blir veldig engasjert når du gamer? Nei! Det går ikke an! Det satte Solberg! Jeg hater deg! Faen i helvete! Dette handler til deg! Jo, ja, du kan vel kanskje si det, ja. Litte grann. Nettopp. Du har jo også i den siste drevet på med en del andre gaming-aktiviteter. Kan du fortelle litt om hva det er? Ja, det kan jeg absolutt. Jeg har jo nylig vært på både på Lollebua sin livestream da, og det var jo veldig morsomt. Da satt jeg rett og slett og pratet skit med tre norske spilljournalister i tre timer i strekk, og de bestemte seg da for å dedikere en hel episode til meg, bare på bakgrunn av at de møtte meg på en heller fuktig lørdagskveld helga før det da. Så det var veldig morsomt. Og nylig har jeg også begynt å samarbeide litt med en veldig profilert YouTuber som heter SivHD fra Nederland. Han har jo gått over 1 million subscribers på YouTube, og jeg har da hjulpet han med å lage en video der jeg caster på japansk over hans game da. Med litt japansk-engelsk kiwi inn i mitt da. Det tror jeg blir en veldig morsom video. Kommer ut om et par dager sånn cirka da. Og har også vært med på livestreamen han som har gått over 4000 viewers, som var en ekstrem opplevelse. Det var sinnssykt morsomt. Ja, det kan jeg tro. Jeg må innrømme at jeg også var en av dem 4000 som så på en Twitch-stream med deg. Og det var jo artig. Vil du si at du begynner å få et godt fotfeste innenfor det her
miljøet? Ja, så det har gått veldig fort i det siste da, at blitt litt, ikke gjenkjent, men fått litt airtime, kan man vel si. Og det har faktisk vært fantastisk morsomt for min del, altså, det må jeg si. Men ja, et lite fotfeste kan man vel si at jeg begynner å få. Det er bra. Da er vi kommet til siste del av intervjuet, der vi vanligvis spør spørsmålet: hva er det som gjør deg unik? Oh, ja. Men i dag har vi tatt oss friheten å spørre en god venn av deg. Så hvis du snir bort til TV-en her og ser på klippet. Ja. Unnskyld. Hei. Du, hadde det vært mulig om du kunne fått lest opp det her for oss? Bare litt sånn kort og lest opp litt høyt, så vi får det med på kamera her. Ok. Ja, det kan jeg vel gjøre. Tusen takk skal du ha for det. Det som gjør Christian Emil unik, er at han har en merkelig evne til å få folk til å like seg og åpne seg opp til ham. Hans enorme energi er veldig smittsom. Yes, tusen hjertelig takk. Det var veldig greit av deg. Tusen takk skal du ha. Yes. Ha det godt. Da har vi det, gutta. Ja, det var altså en god venn av deg. Har du noe å si? Ja, nei, han, det er jo litt flaut å si sånne ting om seg selv, så jeg er glad han tok oppgaven og gjorde det så bra. Yes, tusen takk, Christian Emil, at du var med på dette intervjuet. Vi ønsker deg lykke til. Hjertelig takk skal du ha for det. Det var en hyggelig å være her.